Nobody ever knows. Nobody ever sees. Hallo og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag skal jeg gjøre en lifehacks hashtag 3. Og dette er 3 episoder, så dere har kanskje skjønt. Og jeg skal gi dere 10 lifehacks i denne videoen her også. Jeg har sagt, eller jeg sa første episode at det skulle bli 20, men jeg mente 10. Og ja, gjerne kom med dine lifehacks i kommentarfeltet, så kanskje jeg kom trengt. Og jeg skal ha 10 stykke i dag, og det er lifehacks jeg har funnet på nettet og på Instagram og overalt, så det er ikke så det jeg har funnet opp, så ja. Jeg har googlet meg litt langt rundt og søkt på Instagram og sånt. Så ja, hvis det er litt flere lifehacks gjør livet enklere og har alle jenter bare vite om, så er det bare å følge med videre, så ja. Og hvis du liker videoen, gjerne gi videoen en tømse, så blir du veldig glad å abonnere og kommentere, så blir jeg veldig glad til å lese det. Lifehacks nummer 1. Har jeg sendt meldingen feil, da kan jeg sette mobilen på flymodus, og da blir ikke meldingen sendt. Da har jeg gjort mange ganger og sendt meldingen feil, og tok jeg rest på flymodus, og så har ikke meldingen blitt sendt, og da har jeg liksom blitt redd av, fordi, ja, det er sånn, så jeg bør ikke skrive til min, ta sånn, hva vil jeg si? Jo, hvis du sender sånn melding, bare sånn, oh my god, kjøp og finne gutten, altså, sender du til den, sender du til crushet, da, for eksempel, og så bare, ja. Det blir bare klint hele situasjonen, så ja, okay. Er du lei av at armbåndet ditt faller av når du liksom skal ta armbåndet på deg da? Tape det på først, så kan du liksom lukke det igjen. Fordi at da sklir det ikke av da. Nei. Hvis du vil komme i form, så kan du jo gå ned trapper i stedet for å ta heisen der. Så hvis du er på sånn gigantisk hotell, og så er det sånn drit om en trapp, så kan du heller gå ned trapper, eller springe ned trapper, og springe opp ned trapper et par ganger, og så ikke ta heisen da. Still klokka di 5 minutter før tiden, så slipper du å komme for sent i trening eller skole og sånne ting. Lifehacks nummer 5. Leia venter på et Candy Crush-spill. Bare gå på innstillingen og still klokka en dag frem, da slipper du å vente. Okay. Hvis du er lei av et Candy Crush-spillet liksom har gått tom for livet, sånn at du ikke kan spille flere ganger, så kan du stille klokka di 5 dager tilbake, eller 5 dager tilbake, så får du ny liv da. Det kan være mange ganger du cheater på en måte da, og så får du nye ting. Det er liksom, det har jeg gjort mange ganger, det driper, da kommer det langt, og du kan bare spille all day long. Lifehacks nummer 6, for at mobilen skal lade for deg, hjelper deg å skru på flymodus, men husk at du ikke hadde nett eller dekning da, jeg tror jeg har sagt den tidligere. Lifehacks nummer 7, hører du på en sang du ikke vet hva heter, da kan du laste eller bruke appen Shazam. Den har jeg, hvis jeg sitter i bilen og hører på MP3, og så kommer det en dritkul sang, og så lurer jeg på hva den heter, og jeg kommer ikke på, jeg skjønner ingenting, liksom, at det ser litt logisk da i sangen, men jeg kommer liksom ikke på kanettet, så er det bare til å gå på Shazam, jeg kan vise dere nå. Så laster du nå Shazam, og så har han sånn knapp her da. Og så bare trykker du på den, og så begynner han å gjøre sånne greier, og så spiller han den sangen, eller hører opp, lytter på sangen. Og så kommer det opp til hva sang det er, så får du opp alle Shazamene dine etter hvert, og hvis du glemmer ut, så har du inn på Shazam. Enkel app, så jeg anbefaler alle dere. Lifehacks nummer 8, hvis du har vondt i hodet, så kan du bite på en blyant, så skal det hjelpe litt, tydeligvis. Lifehacks nummer 9, har du en vaselinboks som for eksempel tar mye plass i lommet din, så kan du ta vaselinen opp i en tom Carmex-boks. Jeg har også en Carmex-boks. Så kan du... så tar det mye mindre plass i lommet din da. For Carmex-boksen er ikke mer noe sånn, tror jeg. Jeg har den ikke akkurat her, men den er ikke mer noe sånn. Lifehacks nummer 10, og den siste lifehacksen er hvis du ikke har en hårkrøller, altså en som krøller håret, liksom en krølltang heter det. Så kan du bruke en banan som krøller håret tidligvis. Da tar den sikkert bare... Hvis jeg ikke tar banan da, så gjør du sikkert banan, og så bare holder du den litt, eller tar hårfønner eller whatever. Så funker det sikkert, og så får du krøller. Jeg har aldri testet det ut, men det funker sikkert. Jeg har, da kan vi teste det selv, så får du ikke se om det funker litt. Så dette her var alle lifehacks for denne videoen her, og hvis du likte den, så gjerne gi videoen en thumbs up, og like og abonner, så blir jeg veldig glad. Og ja, gjerne legge en kommentar med dine lifehacks, så blir jeg utrolig glad, så kan jeg kanskje... på bruk for deg selv. Og gjerne sjekke ut de andre lifehacks-videoene mine, så blir jeg veldig glad. Og gjerne se om du synes det er gøy, og jeg skal fortsette med det. Så snakkes vi neste video, og jeg er utrolig glad av dere alle sammen. Så snakkes vi snart. Ha det!